Ja. Vi skal være bedre, 43% bedre, for å utjevne den kostnadsforskjellen. Og det er krevende, det vet dere, det vet vi, og det er et felles opplegg. Og en siste virkemiddel for å bekjempe ledigheten, det er å bygge broer. Bygge broer inn i arbeidsmarkedet for de som stenges ute. Og det er noe av det mest alvorlige vi opplever, det er at selv i bransjer, selv i områder der det er mangel på arbeidskraft, kan det gå folk ledige. Og det er type, ikke sant, arbeidsmarkedstiltak, kvalifisering, opplæring vi trenger for å bygge broer inn igjen i arbeidsmarkedet for de som står i fare for å stenges ute. Lønnstilskudd, men også tilskudd til vekstbedrifter, altså kvalifisering, hele kvalifiseringsprogrammet. Det er virkemidler vi bruker mer, skal trappe opp for å bygge broer inn i arbeidsmarkedet for de som står i fare for å støtes ut. Og da er jeg også ved en siste utfordring, og det er sykelønn. Vi har en flott sykelønnsordning i Norge, sikrer 100% lønn under sykdom. Det er en stor velferdsfordel, styrke ved norske velferdssamfunnet. Men vi har ikke lykkes i å få sykefraværet ned. Og det i år øker det med 7%. Altså, vi lever lenger. Vi har bedre helsetjenester enn noen gang. Vi behandler flere ved norske sykehus enn noen gang. Og helsetilstanden er bedre enn noen gang før. Men vi er sykere enn noen gang før. Og bare i år øker sykeligheten, altså ikke per sysselsatt. Altså en ting er at sykefraværet øker hvis flere blir sysselsatte, eller at utbetaling til sykepenger øker fordi lønna går opp. Men nå snakker vi om sykelighet, sykefravær per sysselsatt øker med 7% i år. Det er et problem fordi at det er et uttrykk for at noe ikke fungerer i arbeidslivet. Mye i offentlig sektor, høyt sykefravær der også, men vi ser også vekst i privat sektor. Så det er først og fremst problemet for at det er et problem at vi har et arbeidsliv der så mange mennesker ikke greier å være i jobb, men blir sykemeldt. Og vet du, når det blir langtid sykemeldt, så øker også sjansen for at de blir uføretrygd og ender på et trygdeløp senere i livet. Men det andre er jo selvfølgelig at det koster milliarder av kroner, som vi helst skal bruke på noe annet. Så det er et annet felles løft. Det er, hva gjør vi for å få ned sykefraværet? Nå har vi dialog om en ny avtale om inkluderende arbeidsliv. Den dialogen tror jeg vi best fører rolig i de møterommene vi møtes, men jeg sier bare at det avgjørende der, som både parti og fagbevegelse er opptatt av, det er at vi får på plass virkemidler som reelt sett får ned sykefraværet. Fordi ingen er tjent med, aller minst de syke, at vi har så høyt sykefravær, og at sykefraværet vokser så mye som det gjør. Nå ser jeg på klokka og tror at jeg skal runde av ganske raskt, eller ta andre temaer under spørsmålstillingen og kommentarene etterpå, men bare runde av med den betraktningen at i tillegg til arbeid, inkludering, bygge broer tilbake igjen til arbeidslivet, for de som støttes ut enten på grunn av sykefravær, eller på grunn av dårlig arbeidsmiljø, eller hva det er, så er klima den andre hovedutfordringen vi står overfor. Og klimatoppmøte i desember. Jeg er blant dem som i det lengste hadde ment og trodd og håpet at vi skulle få en juridisk bindende avtale i København. Etter å ha møtt nå, mange regjeringssjefer, de nordiske, men også mange internasjonale i FN for noen uker siden, inklusive Barack Obama og andre, så har jeg ikke tro på at det blir en juridisk bindende avtale i København. Men det jeg håper på at vi skal få, det er det vi kaller en politisk bindende avtale om utslippskutt, om veien videre, og så at neste steg skal være den juridiske bindende avtalen. For utslippene må ned. Norge er beredt til å underskrive en bindende avtale nå. Hvis verden ikke er beredt til det, skal vi presse for at det blir så forpliktende politisk avtale som mulig, som legger grunnlaget for at vi får en solid klimaavtale litt senere, med klare forpliktelser. Det er de to hovedmeldingene mine til dere. Det er arbeid og klima. Se frem til 4 nye år i samarbeid med FLT og LO. Det er et godt samarbeid, og da kan vi levere nye, viktige politiske resultater. Takk for oppmerksomheten.